Hallois! I dag så har vi tenkt å spille et brettspill, fotball. Ja, gaming. Det er jo på en måte gaming. Ja, bare gikk på iPad eller noe sånt. Skjerm. Ja. Jeg tror vi skal starte. Ja. Ser dere oss nå? Ja, det ser greit. Men det ser ikke hvor mye poeng her. Hei. Ok. Dere ser ikke huet vårt, men whatever. Skal vi begynne? 3, 2, 1. Vi glemte å sette på 0. Jo, nei, det gjorde vi ikke. Nei! What the go? Jeg suger i dette. Var det tåken? Ja, det var det. Vent litt. Sorry, folkens. Var det kanskje litt bedre? Ja. Litt grann. Nå ser du jo faktisk nesten min face. Ja. Litt av det. Min nå. Yeah! Ok, skal vi begynne? Perfekt skriv. Ja. Det ble litt mediket her. Fader! Fader, rullant! Nei, vi ser jo ikke keeperen din. Det var så. Ok, det blir det ikke. Det er ikke greit. Jo, vi ser den. Bare at vi har... Jeg tror vi må gjøre sånn. Jeg er redd for at den skal falle. Nei, det går bra. Sånn. I hvert fall. Da begynner vi. Nei, jeg glemte å sette oss stillingen her. Jeg har stillingen her, 3, 0 her, ikke? Nei, 1. 2. Greit. Nei, det vet ikke. Vi har hvor er skjev, så at det er noen ganger vi kanskje kansellerer mål. Det er... Åh! Det der var... Nei, altså. Oi. Åh, det er goal, folkens! Nei, det var ikke mål. Hysj. Det er ikke mål. Den trilla. Greit, det er ikke mål, men det var rundt. Sånn. Sånn. Ok, hei, sånn. Ja, nå ser du i hvert fall 2 fjes. Åh, nei! Ok, ja. Ja. Ok, er det din side? Og da vil jeg gjerne spille bordtennis. Er det mulig? Du skal spille! Beast! 3-0. Treats. Ok. Nei, det der er jo ikke så bra å treffe. Ok. Det
til å styre keeper nå. Henrik er en syger i dette. Det er din. Jeg er tørst, altså. La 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 la. Henrik suger i dette. Ja, han rømmer. Kutt ut den der! Du bestemmer ikke av meg. Du bestemmer ikke over spilleren! Flying spaghetti monster! OMG, ass! Shit! Jeg må styre så mange ting! Ok, din side, Chris. Da leder jeg 5-1. Jeg måtte bare fikse det sånn. Og så fikser jeg så da den skrudde. Jeg håper ikke det. Nei! Jeg er så flink. Jeg vet hva. Verdens beste til å tabbe deg ut. Ok. Nå er det på tide. Nå er det shotgun. Ok, dette er spennende. Det der kan ikke være mulig! Ja, 7 poeng. Din sør vil jeg ha. Jeg liker deg ikke, Henrik. Ja, men da liker jeg ikke deg. Ok. Så flaks. Lurte jeg deg da? Nei, jeg gjorde sånn der. Nå er det sånn! Jeg trenger 1 poeng til å vinne, folkens, og dette her er alt for gøy! Au! For en redning! Good game! I hvert fall skal vi si at denne videoen må avsluttes. I hvert fall håper du likte det du så på. Sett gjerne like og kommenter, og subscribe, og så ses vi i neste video. Eller hva er min, eller Henrik? Eller begge. Hva er min straff? Straff og straff? Ok, ja. Oi, vi glemte et straff. Jeg blør. Hva? Vi går ut. Jeg blør. Og kaster en vannballong på deg. Se, jeg blør, folkens, jeg blør. Hva om jeg må kaste en vannballong på deg? Ok. Hvis du tar med kamera. Ja. Da blir jeg våt. Så det tøller ikke. Det er varmt ute. Ok, jeg kan gjøre det. Ja, det er gode, Chris. Jeg vet ikke om dere ser det godt da, men ikke kast hardt da. Nei, jeg skal ikke kaste hardt. Da gjør det selve vannballongen godt. Ok, men først må vi finne ballonger. Alicia! Her er lillesøsteren min. Hun heter Alicia. Her er meg! Alicia, hvor er vannballongen da? Og så må den sangen komme. Ja. Akkurat det jeg forventet. Et par vannballonger. Skal dere vannballonger? Nei, fordi Christian tappte en kamp, så han har sprutet vannballen ute. Pappa! Ok,
Er det å dele? Kom, Chris, skal vi gå og fylle på? Jeg vet det. Du kommer bare til å drepe meg. Kan du styre kamera? Selvfølgelig. Hallo. Bare så dere vet det. Jeg liker ikke dette. Jeg må ikke noe skifte. Han er med meg igjen. Ok, kanskje vi burde gjøre sånn her. Det blir veldig mye sånn. Det blir tåke. Bra det. Ok. Neimen, er det Alisa igjen? Neimen, er det... Nei! Ikke. Neimen, er det Alisa igjen? Er det Alicia igjen? Jeg, nei. Skal dere bare ha igjen? Ja, det er straff. Skal dere bare Nei. Ok. Dette er dumt. Den her kostet 100 kroner. Sponset. Og det er jeg lei meg for. Akkurat i dag. Jeg er ikke sponset. Au. Lukker du døren her, Kanskje de vil se at jeg setter på vann i denne selve ballongen? Du må holde den. Ja, men du må holde den, Henrik. Eller så bare tyter den ut. Kan du holde den? Jeg må plaske deg. Ikke så svær. Ok, en siste. Det var litt. Det var sånn. Den er ikke så stor da, men Kristian har ikke ekstra høy, så han er heldig i dag. Er det det? Jeg hadde lagt mye større hvis du hadde... Skal dere gjøre det ute? Der er den. Men jeg skal knyte den. Pappa, du kan underholde. Ja. Jeg er alene. Er du god i fotball? Au, faen! Wow. Ja, jeg har den. Ja, men du har ikke på sokker. Jeg vet, men sånn ser den ut. Sånn ser den ut. Skikkelig pen. Kan jeg holde den? Den er kald, men hvis du kler på deg så at det er ute og sånn. Liten og pen. Nei, jeg trenger ikke det, jeg, vet du. Jeg bare... Her er den. En dum liten vannballong. Oi, sånn da. Ikke kald. Vil du være med? Ja. Men jeg fryser opp pannekaka mi. Lillemor skal være med. Det gjør ikke noe. Bare kom hit, det tar 5 minutter. Maks. Ok. Vi skal bare ut. Litt. Om 5 minutter. Om 5 minutter. Jeg kommer maks om 5 Å, minutter. fader, jeg tok meg i øyet. Skal du ikke ha på deg sko? Nei. Nei, ass. Hvorfor? Å, da vet jeg. Hvis jeg vil en ballon. Ja, Henrik kan holde den. Jeg kan åpne. Å, du har låst den. Nei, jeg vet ikke. Jeg kunne ha lagt bedre. Nei, det er ikke
dårlig, men altså, den så dum at den skal kastes på meg. Dum. Alice, har du noe å si til seerne der ute? Ja, hva favorittfargen din? Rosa. Nei, blå og blå. Og hvit. Ikke rosa. Og litt rosa. Faktisk så favorittfargen min lyserosa. Det er veldig fint da. Ja, det blå. Lilla. Ja. Jeg ikke klar. Du er bra. Jeg har bare lyst til å kaste vannmåling. Og meg. Alice, Hvem er det? det er ikke noe. Men Alice, kan du holde den sånn? Litt, nå kaster jeg den. Kristian, ikke kaste den bort. Kom hit. Ja, jeg skal klemme den. Du må komme hit, jeg skal klemme den. Det går ikke an. Kom hit. Nei. Jo, det er pappa. Vent, Henrik. Jeg klarer ikke å finne sånn. Pappi, jeg gjør det for deg! Ja, men se på den. Jeg vil ha litt sånn å viske. Ok, så. Nei, det var ikke så ille. Jo! Ja, plukker du det opp? Min tur å gjøre det på deg, ass! I hvert fall, håper du likte sammen, så gjerne dere kan kommentere, subscribe. Ikke like! Like, og så ses vi i neste video. Hvis det er morsomt, så like. Men skriv i kommentaren at det var dumt at Kristian vant. Nei, men det at ja, det er bra at du vant en vannballong over huet ditt. I hvert fall, vi ses i neste video vi lager.